Og så tenker vi liksom sånn, primært internasjonale høg på pæra og sånn. Det er vi slett sitt. Vi gleder oss til den kampen her og skal gjøre vårt absolutt beste. Og det må vi gjøre hvis vi skal ha noe håp med å få poeng her. Og et offensivt Mosselag setter raskt fart på ballen og viser både Rosenborg og publikum at de er gode til å skape sjanser. Men uttelling blir det sjelden. Og første halvdel av første omgang blir en ganske tannløs forestilling uten de store sjansene for noen av lagene. Men etter en halvtime spill kommer Rosenborg seg gjennom et sterkt Mosseforsvar. Men avslutningen blir for dårlig. Etter 35 minutter er Rosenborg i farta igjen. Mini Jakobsen til Vegard Heggem. Via Rune Tangen før Steffen Iversen er alene med keeper. Men en god Rino Hansen i Mossemålet avklarer. Det var Moss som hadde de fleste sjansene i første omgang. Som her 4 minutter før pause. Kjell Olofsson tar hjørnespark og det er fullt kaos inne hos keeper Jørn i anfall. Ballen slås ut til Olofsson. Men innlegget, det er en lett match for keeper i anfall. 11 minutter ut i annen omgang. Steffen Iversen til Mini Jakobsen. Et godt skudd som Mossekeeper Rino Hansen får listet over tverrliggeren. 6 minutter senere. Nydelig passning fra Sigbjørn Kolnes. Kjell Olofsson er alene med keeper. Og i anfall redder mestlig, men her burde Olofsson skåret. 26 minutter er spilt. Rosenborg tråkler seg gjennom Mosseforsvaret, og ballen handler til slutt hos Harald Brattbakk. Men Rino Hansen redder igjen. I det siste spilleminuttet kjemper Moss fortvilt mot klokka. Ballen havner til slutt på hodet til Kjell Olofsson, som ikke treffer. Innlegget til Martin Steffensen tar Jørn i anfall. Og dermed ble det 0-0 i en kamp Moss burde ha vunnet.